Gårsdagen var heftig med tanke på pokerspill her I Dublin. Vi fikk nemlig ikke bare én ny Norgesmester, vi fikk hele tre nye Norgesmestere. I Ladies Event var det Camilla Rørholt som tok hjem det gjeve trofeet, mens Børre Ludvigsen vant senior-eventet. Og I de sene morgentimer I dag faktisk, så var det Kenneth Aspestrand som vant det prestigetunge 8-game Mixed Limit. I dag fortsetter Main dag 1B, og etter gårsdagens dag 1A så følgende topp 3. Chris Jonassen med 320.900, Nils Otto Eliassen med 290.600 og Kjetil Berge med 257.200 chips. Men dette kan altså forandre seg I løpet av dagen. Vi fortsetter også med heads-up-turneringen I dag, så det mye spennende pokerspill I vente. Vi ønsker alle spillere lykke til.